Den uttalelse vi skal over til nå, den aspirerer til ukas dummeste uttalelse, vil jeg si. Det ingen vits å begrense dette til en uke, synes jeg. Nei. Dette den dummeste inntil det kommer opp noe nytt, som kan ta ganske lang tid. Med mindre Pia Haraldsen blir intervjuet hvert øyeblikk. Men hun gjelder på en måte ikke, fordi nei, ja, det bare dust hele veien. Ja, hun stiller i egen klasse. Uttalelsen som faller kommer fra Per Mathias Høgmo etter at Rosenborg tappte, og husk dette, 4-1 for Real Madrid. Ja. Vi nært med å ta poeng i dag, som jeg sier. Vi sier at vi 10 minutter unna der i andre omgang. Vi rotet det litt til med for oss selv her, og ble hardt straffet som du gjør ofte av et så lag med så høy presisjonsfaktor, både innlegg og servefasen. Som jeg sier, hvis vi tar første omgangen en gang i to, så vi der. Ja, hvor skal vi begynne? Altså, han sier, for det første kanskje rett opp, det høres ut som han sier at Real Madrid veldig god i sauefasen. Han sier servefasen. Ja, vi kan jo begynne. Noe annet ville vært rart. Ja, så kan dum han ikke. Nei, så dust han ikke, selv om det betimelig å stille spørsmålet. Det fullt mulig at man kan ramle rundt i den villfarelse, at det var det han sa, puftet på det andre han sa. Vi kan jo begynne med det han sier helt til å begynne med. Ja. Vi nært ved å ta poeng i dag. Ja. Da vil jeg tilbake til resultatet, altså 4-1. Ja. Hvor nært er det? Jeg synes det veldig riktig å gå inn her og korrigere og si at dere ikke nært ved å ta poeng i dag. Dere faktisk 4 mål unna. Og dere i hvert fall 3 mål unna å ta poeng. Ja, det som vi vet i fotball er veldig, veldig, veldig mye. Det kjempelagt unna. Hadde dere hatt 4 skudd i stolpen og tapt 0-1, så skal jeg si ja, dere hadde vært nært fordi dere brant 2 straffer samtidig. Da hadde det ikke vært så langt. Mer, ja. Da hadde dere vært ikke så langt unna. Nei. Dere var ikke nært, Per Mathias Høgmo. Det var unna. Noe av det lengste unna man kommer i fotball. Det vil jeg si. Og så kan vi jo gå videre. Ja, vi kan ta punkt 2, som også er et viktig punkt. Det vel i det han uttaler at hadde andre omgangen vært like god som første omgangen, så hadde de, da er de der. Ja. Og det er de jo. For da, de leder jo 1-0 etter første omgang. Ja. Så da hadde de jo vunnet 2-0. Ikke sant? Så da hadde de vært der. Da har jeg lyst til å også presisere, hadde jeg løpt New York Marathon og sprintet alt jeg kunne i 10 sekunder og så gjort det hele veien, så skal du ikke se bort fra at jeg hadde vært der. Du hadde vært der, du hadde vunnet hele dritten. Da hadde jeg vunnet hele dritten. Du hadde vunnet absolutt alt sammen. Ja, det vil jeg tro, altså. Ja. Det er ingen tvil om. Hadde jeg bare drevet med skihopp og bare kommet meg ut fra hoppkanten og svevd opp i lufta. Og for eksempel satt bakkerekord. Ja, og fortsatt med sveve. Da hadde du vært der. Da hadde jeg vært der. Da hadde du vunnet hele dritten. Det hadde jeg altså. Mm. Det er faktisk ikke verre. Nei, hadde jeg satsa penger på Norsk Hydro når de var i bånd, latt aksjene stige med mine penger, helt opp til toppunktet, casha inn kronene i det var på toppen, rett før de begynte å bikke ned igjen. Ja. Da hadde jeg vært en rik mann i dag, Golden. Det hadde du. Da hadde jeg sittet her, eller det hadde jeg ikke sittet her, sånn var det. Det hadde ikke jeg heller. Da hadde jeg vært et annet sted. Det hadde du. Da hadde jeg vært på Kanarieøyene. Og der hadde du møtt meg. Men der er jeg ikke. Du hadde møtt meg på Kanarieøyene. Åh, det hadde vært jævla moro å være der sammen med en venn. Ja, for jeg hadde nemlig plukket ut 7 tall i lotto. Du hadde gjort det, vet du. Som jeg visste jeg hadde kommet til å vinne. Ikke sant. Og så hadde jeg vunnet de der nede. Og så hadde jeg dratt til Kanarieøyene, bestilt 2 paraplydrinker og ventet på at du skulle komme ned med lomma full av gryn, slik at man kunne drukke til sammen. Hadde jeg tatt frem en saks og klippet Høgmo, så hadde han kanskje sett dårlig ut på håret. Dette er Kommisjonen med Antonsen og Golden på Kanal 24.